folkens, så hjertelig velkommen til en ny video. I dagens video så tenkte jeg å ta en rip-off fra min absolutt favoritt YouTuber her på YouTube. Nei, her på Instagram. Hun heter Therese Lindgren, jeg har fulgt henne i sånn 3 år nå, og jeg... love her. For noen uker siden så gjorde hun en video hvor hun spilte masse sånn snuskiga spel, som hun kaller det på svensk, som heter y8.com. Og inne på den nettsiden her så finnes det utallige med veldig merkelige spill. Dette er ikke sånn typiske spill da. Så det her blir veldig spennende å se. Yes, let's roll! Ok, det er jo sinnssykt mye rare spill her da, men vi får jo bare prøve oss fram. I dag, eller? Dette spillet heter Crime City. Ok, hvordan gjør man dette? Kill 70 bad guys. Kødder du trynet mitt? Det er jo ikke noe mus her engang. Hvor er mus her? What? Men ja, der kom siktet frem, vet du. Åh, fy faen, det var en jævlig måte å styre på. Yes! Er det mer her? Åh, ja, det er der også. Kom igjen da, for faen, stikk! Dø da! Der ja! Men kan han ikke gå? Åja, jeg kan gå! Lol! Fy faen, det sikter her. Det er helt jævlig. Jeg blir så stresset, kom igjen! Jeg får ikke sikt! Det jævla sikt her, og... Ok. Jeg kunne liksom ha... Åh nei! Åh nei, åh nei! Åh nei, fløtt da! Åh faen! Åh shit! Åh, jeg tror jeg fikk den til. Jeg blir helt stressa det. Jævla drittspill! Yes! Åh, jeg drepte så mange! Det blir helt sånn... Åh, der er det mer sånn gunner. Jeg trenger masse. Woo! Princess hairdo. Let's wash princess hair. Vasker jeg det nå? På pekepil, jeg ser jo det, men... Vasker jeg håret nå, liksom? Det skjer jo ingenting. Åh, jeg skulle ha hatt på, det var klær! Lol, ok. Åh, gud av meg, så pritten. Kan vi ikke klippe så mye man vil, da? Det er liksom det som er gøy. Jo, ok. Bling! Hva er dette her da? Shampoo? Jeg vil ha rosa. Åh, hadde det bare vært så enkelt, du? Let the shampoo work! Se, jeg skyter utenfor, men likevel så blir det regn. The logic! Nei, fy faen for et tørt spill. Fytt i helvete. Punk rock make-up, her vi kom! Dette er meg for noen år siden. Wow! Not so funny! Hadde bare vært så lett, liksom. Jeg synes egentlig sånne her spill fremmer eller feile verdier, men det er ok. Allikevel så sitter jeg her og spiller det! Ja, det var det liksom. Det var dritkjedelig. Nei, hva faen er det her? Cooking mama mama kills animals. Click on the feathers with your mouse. Åh, fy faen. Unnskyld mamma, jeg vet du ser på videoen min. Jeg er ikke noe fan av dette jævlig, men det er bare et spill. Using your mouse, stick your hand inside the turkey, remove the organs. Fy faen, herregud. Fy faen. Åh, herregud. Use the scalpel to cut open Amy's body. Hun skal ikke være naken nå. Hun skal skjære gjennom BH-ene sitt. Ligner på... Åh, det er Amy Winehouse, for faen! Det skjønte ikke jeg før nå. Find a clue? Hva slags clue da, liksom? Men kan du slutte å hoppe opp og ned, jævla dritbilde? Ja, det er her, ja. Cynthia? Poisoning? Å nei. Å, lol. Escaping the prison. File. Det lå inne i kaka mi. Window. Ikke så høyt. Teleporter. Ok, så vi tar file, og så tar vi døra, da.
fanns mye rart oppi den kaka der. Klikk! Åh, fuck, jeg kunne klikka! Ok, da gjør vi det på nytt. Yes! Åh, altså han kom på en av siden her. Nei! Ok, hva kan jeg gjøre her? Belt of grin... Åja. Grenades. Nei! Dust! Skjer det da? Åja, selvfølgelig. Jeg så ikke den ventilen der. Oi, oi, oi. Rope. Jeg skal få det til. Parachute, vet du. Nei! Oi. Åh, sånn her er gøy. Åh, sånn her er kjempegøy. Dryggøy. Åh, så deilig. Nice. Ja, ja. Hold kjeft min. Hold kjeft min. Asj, var det noen molter inni nesa, eller hva faen er det der? La oss fjerne litt mult. Hadde det bare vært så enkelt, så... Se, se, se du. Whack the creeps. Patrick is enjoying a night out in the bar with his girlfriend Liza. Ah, der kommer det creeps, ja. Det er jo sånn det er, vet du. Altså, jeg bare spør, er det noen gutter som tror at det der er digg? Er det noen som tror at jenter bare... Åh, ja, fortsett! Er det noen som tror det? Taser. Rett i tisen! Og han Steffen, han bare står der og tørker glass. Ok, hva har vi mer? Hva er det som er kult her, da? Hatt. Hva kan man gjøre med den, liksom? Oi, da! Og han Steffen... Han bare står der, hva? Æsj, og hodene... What the heck is this? Det var videoen, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil ha flere sånne her videoer. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere har noen kule nettsider med sånne her type spill, eller om det er et spesifikt spill dere vil jeg skal prøve til neste video. Skriv det in the comments. Håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei da!